Hei, og velkommen til flip nummer 3 i kapittel 2 for deg som tar rettslære 2. Vi snakker nå om forbrukerkjøpsloven. Jeg skal ta for meg 4 paragrafer, ta med 2 i denne. Jeg skal snakke om paragraf 20 og paragraf 21 i forhold til dette med et forbrukerkjøp, altså du som privatperson kjøper noe av noen som driver næring i en butikk. Paragraf 20 sier det at du har rett til tilbakeholdelse av dine midler. Altså du har da kjøpt en brudekjole på internett. Leveres ikke varen, så har du rett til å holde pengene tilbake. Men si du har kjøpt denne brudekjolen, den har kommet, og du åpner opp og ser at brudesløret mangler. Da har du også rett, jamfør paragraf 20, til å holde tilbake en passende sum for dette brudesløret. Det kan være det veldig kort tid til du skal gifte deg, så du må bare rett ned i butikken nede i byen og kjøpe et annet brudesløret. Det koster deg mye mer, men da det en cirka sum som du kan holde tilbake og eventuelt senere kreve erstatning for dette ekstra beløpet du måtte ut med. Paragraf 21 sier at du har rett til å kreve oppfyllelse. Her har jeg et eksempel fra du kjøper en TV. Det et tilbud, og du får kjøpt en TV for bare 5000 kroner. Den koster vanligvis 10000. Du drar opp i butikken, du betaler for TV-en, og får beskjed om at på mandag så leverer vi den. Mandag kommer, det gjør ikke TV-en. Så du ringer og sier, du, jeg har betalt for en TV som da forsinket, fordi den kom ikke som vi avtalte. I butikken så sier de da at, vet du hva, vi har gått tom for den type TV. Så nå det ikke tilbud lenger, nå koster den 10000 kroner, du kan kjøpe den for 10000, eller du kan få tilbake de 5000 du betalte for den. Da har du rett til å kreve at det originale kjøpet oppfylles. Altså du betalte 5000 kroner for en helt spesifikk TV, og da kan du kreve at den også leveres. Det at butikken da taper penger på det, det ikke ditt problem. Da det også sånn at selgeren har noen, altså butikken har noen rettigheter i dette hvor de ikke kan levere. Det vil si hvis selgeren eller butikken taper urimelig mye penger på det, det gjør det ikke i dette eksempelet med en TV. Og du som kjøper må heller ikke vente urimelig lenge før du krever oppfyllelse. Da kan du tape retten din til det. Det noen få unntak som beskytter butikken, altså selgeren, i denne paragrafen. Og det ene at det dukker opp hindringer som anses å være utenfor kontroll fra selgerens side. Et eksempel kan være at du har kjøpt et maleri på et galleri. Natten før den skal leveres til deg, så brenner galleriet ned. Det anses for å være utenfor selgerens kontroll. Et annet eksempel at du har vært i en dyrebutikk. Du har bestilt og betalt for en ganske sjelden fugl som skal leveres fra Amazonas. Fra du har kjøpt og betalt varen, og til den skal leveres, så dukker det opp en lovendring som gjør at denne type fuglen settes på lista over utrydningstrua arter. Det også utenfor, eller man kan anse det som utenfor kjøperens kontroll, med mindre de visste at dette sannsynligvis kom til å skje. Men med dette eksempelet ditt, hvor du har kjøpt en TV, eller andre eksempler hvor du har kjøpt en brudekjole, så kan du da kreve oppfyllelse. Med mindre brudebutikken eller TV-forretningen brenner ned i løpet av natta.